Jens Bjørneboes 10 bud for en mann som vil frem i verden. Jens Bjørnebo. Bud nummer 1. Det første bud er ganske lett. De som er flest, har alltid rett. Bud nummer 2. Tenk alltid på hva folk vil si, og ta den sterkestes parti. Bud 3. Og tviler du, så hold deg taus, til du ser hvem som får applaus. 4. Tenk nøye ut hva du bør mene. Det kan bli dyrt å stå alene. 5. Følg ingen altfor høye krav, men si hva du har fordel av. 6. Si alle hva de gjerne hører. Gå stille gjennom alle dører. For sannhet bringer sorg og nød, mens daglig løgn gir daglig brød. 7. Gå aldri oppreist, snik deg frem, og gjør deg varm i alle hjem. 8. Husk, ingen mann kan roses nok, og slik bygger man en venneflokk. Og i et brødreparadis har du den beste livspolis. 9. Av sladder husker du hvert ord, til bruk i neste sjefskontor. Men ingen taktfull sjel forteller et ord til han som ryktet gjelder. 10. Hvis siste bud blir respektert, da er din fremtid garantert. Følg dristig med i kamp mot troll, men vis fornuft, måtehold. Skrid tappert frem i livets strid, en time forut for din tid. Jens Bjørneboe.